Johan Dagen og velkommen til Ùtvarp i Vestre. Vi kommet til annan part av en rød av sendingen om heimelta folk i Vavon. Hesefer var i Miðvági og tåsa ved Sigvald Hansen. Sigvald kom opp i årene og hever arbeid så å si alt sitt liv. At arbeid hever alltid fattelig Sigvald vel, og han endelig gav forskerne til velta første år som han var da han var ung. Sigvald skilte 16 somrar i Grønlandi og trusjonen og fiskeskapen var gauer, men omstøvene kunne være hatteslige. Han nøkte ord og kompass at navigera vi. Henda samrøvan enda vi farmaskipen og Katino og vi oppkallet mammene til Sigvalde, men jeg og Sigvalde har avtala at meira tilfært kjem seg. Sendet ikke byrja vi at Sigvalde greier kom fra hver i foreldrene bør. Mamma, hun var dette Jøvatskalene og Henriette og Johansen ur Kyrkjær. Og de ble nødde syskjen. 5 jenter og 4 dranger. Nei, bare nå. Harald, Maurus, Aksel. 5 dranger og 4 jenter. Og mamma miste mamma da jeg var 14-15 år gammel. Og ta måtte hun takka huset. Her strøddes hun inntil hun giftest i 1920, og hun fikk nødkjøpet selv. Så hun hei nekva gjerra, og hun strøddes, hun hei holdt år etter, da i holdt åren og fyllte 90 år. Ja. Hun var født i 1900. Og pappa, han var født i 1894, og hon mangla i ein måned oi å være 45 til han døy. Jeg blodpropp i hjertet og han får til sjøs i 1908 vi tår til herradsmannen og byrste jeg han var skipar. Så silte han her og han silte ved negven skipen ja, til steg så sier han til onklene som jeg skriver om det. Han måtte være en av første som for å sykla vi uisfiske til Englands. Og i 1904 til januar måned, da fører han av Dalvik og Østland og ned til Flytvått. Det er trymastreier i Fransaskåndart, som Østland hadde kjøpt fra av Skala, Napoleon av Skala. Nei, jeg minns ikke hva det kallet det med. Det var han som åtte skalabeding. Og kontrakten var til at føringar skulle være vannskap, bei skipari og vannskap. Og han var sildafiskar i 1930 vi og han får ned til København vi fotlare last av tunnen og dekkslast, og ta var krutje utbrott i 1930. Og da han kom ned i Skageratjen, da kom et andres krukskip til der ettamon. Men så var det et annet skip, og han ventet, og for det 2 skipen stein 4. Så da sett og fullspytt av 2 skipen og skunda seg vekk. Men da kom et tysk skip av stein 4 der møtte. Og der røpte bare vi hva det fjorde. Og han røpte at det fell til København, jeg færre til bære, jeg kan lasten ved. Det var silt lasten, sier han. Ja, færre bare, ja. Når fikk det til? Ja? Når fikk det til? Ja, vi fikk det i 1920. Jangal vi fastrene der, gjørdist. Ja. Vi stod kompensialt sammen og 1933 servicekirke. Ja. Fikk du nok sikker? Ja? Ja. Vi ble nødt sikker reisende. Ja. Ja. Vi var 4 dranger og 5 systrar. Og der eldre drangen i Bajan som Henry var eldst, han var født i 20, og hans mor var født i 25, han var 4 år eldre ned. Og der døg bare av kreft. Ja. Og så en Bajan som 4 år yngre, og han var skipsførere, og det var han som lærte Katrine Bitja, sammen med okkon, og han bosatt i Danmark, og i første kåden. Og Katrina skipi, det var en 600 tons kostare,
han var bygd til okken i Fredshavn. Og det skipet det skipet i Færjun som flutta førska flagget langst. Det var i Krøynen i Bangladesh, og han var lykka oppe i Dakar ved skipen. Og så hever hun sett i 16 turer væren i Sur-Amerika vi frakt fra England eller Skottland. Så hun vært lykka i Dakar her, og så La Plata, som munningeren av Paranaflåten. Og her ligger til inngangene til Bagbor det Buenos Aires, og Størbor Montevideo i Uruguay. Der bøyene hovedsteinen bøyer. Og så siglde du 1600 kilometer nian til Asunción. Hovedstein i Paraguay. Og til 8 dager å sykla, jeg tog til møtstrøm allan veien igjen etter det, og tog hever 4 døgn overnatter, vi strøm, overnatter. Og så får vi langere nian til en kjøttfabrikk, som åndsmenn råtto i Paraguay, og hun drep 2000 om dagen, da var britsen. Og her tog vi til øyla store kornbåtsblitzene til hotellene i England. Så og så lastet av den i Brasilien, en tvertrutjastesseisen, forskjellet, til England atter. Så her var jeg trutja turer, og turen tog trutja måneder. Det tog 44 dagen fra Glasgow og ned til Asunción. Altså, nesten halvannan måned av sykla. Og jeg tog ikke 11 mil. Lengt av sykla. Ja. Da du var smadret, da fikk du meningitis. Ja. Du lost sjukhusen flere måneder. Ja. Kunne du fortalt deg sin du innan? Ja, det var så leis at jeg kom å ligge av sang oppe til okkol, og jeg bare vestna. Jeg minnes det stadig vekk at her kom doktoren, og han tog og høtte av meg, og lytte meg opp, og kroppen fylte vi. Men jeg ikke sier han. Du tar vært og heildra, og jeg lia ganger, det stod ord. Og så sier jeg, jeg først til havnar beina ved Sjugabaten. Da korten bor han, og jeg ble lagt der inn der, ja. Og iverlagten her var ta en fuglingers. Dahl var ikke her, han var lærde vujar, eller hva han var. Han var så ikke her. Og pappa spurte han så hvordan det ble ved dronjen. Ja, han døys. Han kommer ikke livande ut i han. Så han stod affæren. Og så var alle skakker seg pappa. Ta litt røyen. Ja, hvis han kommer livande ut i han, så kommer han ut som en kripel. Men det passer jeg. Jeg vel kripel. Så jeg bare grulva, ja, og brukte hendene og knø inn. Og så kom jeg vester. Jeg ble båren, så sier han, og i bil av sjukhusen, og jeg ble korder havnakai, og jeg ble båren i kneppen, og båret gamla smirel, og innan kontsjå, jeg ble båren ur gamla smirle, minnes det vel, og i bil, og ble båren i en lokkara, og slepte ned av kakskålet. Og det har sikkert hjulpet meg vel å få meg å genga. Så enda jeg tog at jeg spalte som et dronjer nere av Sante, vi bølte i Ødlund, men et år og han tar ringtjus hospitalet Vestur, av Spyrgustad var vår ved kriblingen. Ja, han spiller bølt. Nei, det tror jeg ikke. Ja, men så det veldig mirakel hva skjedd vi. Han var spå over aldrene gengater. Men, høvepøyna, og spåtja røy, det fyllte meg.
jeg skulle spela som dranger. Balansen var ungen, jeg datt så ytterlig for etter hendene, og så var det ørelse og spudja. Og jeg hadde ringt i oppførsteren. For skola skjeier gamalder, her var lydde kilo i. Da jeg leisen jeg av hendene. Og jeg minnes vel, jeg stakk av skolan, da jeg var knapt 13 år gamalder, til jeg nettopp var ikke genka. Da var ikke som tog hensyn til en sånn drong. Det var bare her. Og jeg kan minnes vel at pappa leia i bil og servei til konfirmasjonene. Hun var servei. Og da jeg kom oman av vattnet, da måtte bilen stekka beina veien, jeg måtte ut av sputja. Og jeg var fyrir omkom, og jeg forstand ikke hvor det ikke vende vimmere til Miðvági. Så jeg får innast kyrkjegølge servei ved ørelse, og så sier jeg, sputjen i halsen, der stod jeg, som hadde evlukket og vis. Det var tallei. Og så da jeg var 15 år gamalder, pappa sigldi under öllum krøynen, han var skipare en fransa slupp som kallas normannar ta. Han bor her i 41, og i februarmanna, og var lukket 46, sigldi heiltøyna, mellom Flytvott og Ísland. Det var Rúdnarsjón. Jeg slapp så vei, så 15 år gamalder. Jeg tålte ikke å sykla. Så tenkte jeg, her skulle det ikke være. Jeg leser når jeg hadde om det. Tålte ikke bevegelsen. Og så var det at jeg arbeidet forskjellig. Ja, det var fiskarbeid, så sa jeg. Jeg vet ikke hva jeg gjør under krøyene som jeg tog igjen. Så skulle være 16 år for å slippe arbeid i åndsmånen. Og jeg gikk til i 43. Men så fikk jeg pappa kjøpe over en bil. Nå er en Ford-bil. Og det hjelpte på hatt jeg om. Det bevegelsen jeg. Jeg ble negfreier i høtten. Av å køre bil. Ja. Og så var det til at jeg var blevet gammel til det, jeg tomte ikke mer hatt. Det var ungdomeren som sier, jeg vet, det var alt blevet arvesi. Så jeg gavs ved tog. Og først så til Grønland. Og her var jeg 16 år. Jeg var 2 år som vanlig snelle maver, og 14 år som formaver. Først tog man affære, og så ble jeg 6 år. 8 år av 6 år, og 6 år vi tog man affære. Og jeg hei 8 manns til samans, har vi røkken etter, og videre 6 etter så livet av alle tæmen 8. Alle hinner deg her. Ja. Hva hendte under krøynen i Vestre? Jeg kan minnes skrivelig vel at vi spalte bølt inn i havnålen her inne. Nu kommer en fremmede biler her som vi ikke vil øve kjenne. Det var tar sorgenta bilaner. Der hadde du ikke styrhus, gruvlag av vever og seldhushorer. Og venter her, og vi der renna heimbygdene. Og tar vi kan hele gamla snekkerversteiser som er leløsen. Nu er fullt av bilen her, og soldaten. Vi stod pura, så sier han, offeren. Så vi skal det være for nek. Ja. Og så ble vi gynge rundt i bygdene, og få der innevist. Og der var ikke mamma og eisne, pappa var vekk. Hun sier nei, hus var fullt av så sier arbeid nå. Så her kom ånden av være. Men der var det nekvast det som var. Og bo ikke av folk. Det var godt at rett av folk. Og i lei, ikke av folk. Det var tjeneste var ungar under krøyen. Og da ånden som var kommet ordentlig svingt, da ble folk i bil til arbeids. Så hva var ikke best feis i fargen? Da kom ærestes fra eisen å få arbeid.
Det blir asfalterat här. Det blev alla senaste. Det var i 44, det blev asfalterat året förra steg. Långt från Sörvaj, Kaj och till Sandavås. Och olika så ju väl att näka, direkta. Och det var öjligt att det var slatt. Ja, ta kunde köra som du vill. Det har gått så här. Du har kanske inte bil eller inte. Ja, ta var vävren av alla finaste slags. Det är för att köra. Men han får alla som han var i örutskapet, då ränderna blev inte hildna och kom hål i vägen, så blev det fyllt atter vid möll. Och kvart här ännu mer. Så här var inte kilo och vävren blev så ringet till ändan, han måste vara ringaste väver i färgen. Ända det väg. Ja, det var hål i hål. Och så minns det att jag blev byen att passa, så blev asfalterat med alla bojlingarna, vägen till bojlingarna. Jag hade begynnt att rädda kyrkjar, och här vid Eirestad och Tormasbacka och nian i hus. Och servosanter var fullt av asfalttunnor. Och maskinen var asfaltmaskinen. Och jag för att passa henne. Alla tog in, det gick mig gott vid henne. Och så för hon till Sandavås, och det var Sigurd Nordendal, så för att passa henne. Jag råknade vi, han har haft asfalt för tjökt, och det steg för mig, och han kvette kruntasaxeln av. Och så var det heldigt. Det var en lister, åndsmotor. Så var det slut. Ja. Upplevde du nekk under kvinna? Nej, det var jag. Så spänningen var under kröjnen till ungdom. Det var att släppa in pitchers vi röpte, va? Till ljusbullet. Det var begraffande. Det var en bil som med motor i, som körde runt. Och bilsmeden till Nambjörn, här norr. Här Vusterfilm. Och så Vuster in i heliga tänka, Gillianessi. Här kanoner var här, det var nekva baratcher här. Det var sådana vi slog här, droginer. Vi bör kol, ta fick straff, annars med att du försvinner ut i forskjellet, och bära kol ur havnhålen här i Miðvági, efter husabak alla vägen, lukka in heliga tänka. Och ta fick åkna bära vid, du skjautar var det var tajfru i allt. Och vi slog in av sen här att fyri till begrafferna. Och detta blev slätra runt, troppa i skojt för det falsk eisen. Och så var det slut. Ja. Du ser papten selv under att gröna. Ja, han begynte i januar månad 1940. Vid Tveisis. Så skulle han föra, han blev oklar vid Íslandarna, det snutt han vid høyreni. Han fick att veta att det från Sysnabansja som var skipare än skipi, man får bara prata vid om høyro, och det är han till att det snutt sig så. Han säger det vet där han förra kontoret och säger upp, och tar var från sig själv och han måste själv, han skulle få det lön han ville häva. Till Íslandarna var inte segelmän, det dog inte få oss vid sådana skipa. Nej, säger han. Och så fick han jobb över det bästa med vid skipet av Mambajamoinen, Maurussi, Skalalundi, Gaidens där. Och han får så nöje till Aberdeen. Här blev han sjukur, han kom i land vid 4 grader feber. Och så skiparen som var en strandinger, han fortsatte, men Gaidens där kom så snägga fjärningar i Meisnesi, ta blev hon torpederad eller kvart hon blev språngt och räka rökerna serva av henne. Och servingar som hade varit vid henne för att ha känt henne. Så här får hon. Och då var det papper telegram från en vimman i Ísland om ett det skipis som var sällt till Ísland. Det var vandrar. Det var en fransa slopp och tog knappliga trutja för den som en vandelslopp. Så stor var. Och henne var han vid ödlarni.
Og han kom omgad I illa fysi. Og den ena ferien av vi til Flytvott, så var vester ur Førjun. Ta var et øyne bulter, sier Henry Brauer, at rykka høttene, så sier han, her roko opp, tar vakna av, og ta vusset til var en torpedo som var skotten ettamon, hun smekka hekkena ned I rana, til hos den grunn og fra Bresta, tog at det var merkjer I kibon. Og hun rie, det var ordelt elvever, og lensaja, hun øyla større seglfør. Så hun sikkert rundt I henne I alt å ta. Og han lagt og forløyde 4 underspatteren, hver ut, hun forboi henne, men smekka hekkene ned I henne. Her slupp det her ved skretsen. Det eneste var det 4 her ved normanner. Det var det. Men da var vi og minst dreie, satta juni og 45. Så det var en måned at hun har krutsi. Så da ble helt grylla godt vakt her framme. Etter minum, ikke renna minera. Da minna var nekva som flod. Jeg går med passe stadig vekk. Misringa passe sammen. Ja. Så det gammalt nu, ja. Ja. Men det gav så vi har sykla kjøtt. Jeg fikk nok av det I turen. Ja. Jeg fikk ivalest, ikke var det var det jonemann og finast av vekk. Du ble kørelærer, Silje? Ja, det var en av tog, ja. Det var fra Kjeialtrus til Eintrus. Det var det. Da var jeg I Grønlandi, og da jeg kom atter hestene her. Jeg følte Grønland og I 4,5. Vi ble nekk for seinet, du fikk ikke, så sier han, slupp ikke Eivor på grunn av fastig. Men helt seint, så det gikk ikke særlig I 4,5. Og så bygde den båt av træt, 6-ringen, og for Eivor I 5,5, og det skjedde det samme. Jeg vil sluppe ånga I Eivor. Så det gikk ikke godt. Så snakket vi om det, at hei man finner lån, at kjøpte et skip, som man kunne flutt av fjæren og sluppe Eivor til vi vilte. Og det ble så skånnet til mars vi kjøpte ur Svøric. Vi finner lån og farja bank til han. Og her var jeg fra 4,5 til 23. Og ta lavet innestångter av kappanen I 2 måneder. Og I en fjøre for I Uysi. Vi kom inn satt august, og skipene rundt så 2 Marte, Kvidabjørn og Kongsand stod av fra oss, det var siklande ut. Men vi ble litt I etterlygget med november. Og det ble 3,5 tons, det var alt. Så det ble et øyelt elvev, det var fiske løsender. Så jeg var 4,5 år, jeg følte Grønland, første fer, og jeg fylte 40 år av kappa. Ja. Og da har jeg ikke sommerserie for det. Vi fører så regel om 20. mai, og kom etter oktober, november. Hva var vidt? Ja, de fleste var med unger. Så hadde vi ur Sandavai, Hannes Svavor kom bort I 8,5, og han var lykket til 6,5. Og så var det Christian Kristoffersen, han var første støyre med over, og Christian kommer så andre støyre med over I 3,3 I Atlantsverden, det var ved mars. Og han var alle tøyene vi lykket til 9,3. Og I 6,3, da kom vi nok til å feire, men vi skulle fylkjast heim, og vi kom, og jeg så øyla gjøtt latrus, da jeg var kommet og leser av kappanen, en fortfjøringer, etla feire her, av landrins. Så var I og vi miste helten av folk som ikke ville komme via. Ja, det kom seg via. Og han kunne ståran skeia, ombord, og I 11-grunnen. Det var et latrus på 905, så det var øyla kjøpt.
Og ta vi kom heima, vi lever så 2 døgn her til Dreier. Og ta vi kom heima Rekanes, ta kom vi atter i en landsningsstorm. Så lå atter til Dreier her, og ta skjert han avlukkan, at en mever døyr ombord så. Men jeg sitter, han hjalti kotsjona kokkast, Fritzi, og han var ur Sandavai, hesen her. Han døy av hjertan, men jeg sett fortalte vi Borsi. Så det var ikke godt. Så slupp vi, måtte så Reina slippe inn i Ødjanar. Så lev vi 2 døgn inn i Ødjan og boja, og han får inn til Rekkavøykar, kom så atter i en blodkist, i sinkkist. Så de fører til Grønlands under 1904. Første ferien her. Første ferien her. Var det noen årsøk til det? Ja, det kjente vel her i utdragmenner. Og Banjemoen silte vi gamla smyrli, som forbøttare, og han batasmyr her, at vår er bygd en batilsyn, at tutsmannaffær. Så vi får vi tutsmannaffæren til Grønland. Det var lenge tur. Ja, vi kom atter om 20. oktober alltid. Da kom vi atter. Hvordan gikk det første året i Grønlandi? Ja, det gikk omgang. Øyligt i forgang. Og eisen den neste år. Men så kjøpte vi mars, skånartene, men vi ble så senere i, men vi fikk 600 kippen, og vi får lukka til København ved lasten. Vi får lukka til København ved lasten til en dal, Jokke Dal kallast han, som kjøpte lasten. Ja. Og etter fører vi til Esbjerg ved lasten. Og 3 år ført til Ålesund, og 4 år var det i Ålesund. Og så i 22 ta kjøpte vi til Atlantsverige i Klagsvik. Hun var nek større skip og nek bedre skip. Hun tok 300 skipen meir. Hun tok 1200. Så du varst i Grønlandet, i Føringhavn? Og i 2 år. I 2 år? Ja. Og jeg kan minnast at skiparna Kongshavn, Jakk og Høygård, jeg var en arge snakka vi han om bataskipene. Og hva var fyrstur i Fiskefjörden? Ja, det var en løgnebater ur Runavik. Han visste vel at det passet ikke, han leita. Tøy. Vi i 22 var vi til togsak. Det var norran fyrir Fiskefjörden. Det tog halvan 3 timmar sykla i Fiskefjörden herfra. Jeg var trutja tura vi Skarvakletti. Så var jeg hørte om dagen og i møttakaren at skip sødde til at jeg var her og her ur flesen i Fiskefjörden og finge vel av fiske. Og jeg lå i anvekker i kotsni. Skal jeg færa i Fiskefjörden, pure avkjenter. Og jeg måtte sjåna opp på morgenen ut på at det var alltid klokkan 6, tjafsvart mjørka. Jeg sier teir at nu færa vi den lengan tur såret. Det var unge dronjer i heia. Den yngste var 16 år. Det var Mambjell Vank. Så var det Magnus Hansen og Jørmund Johansen, han var her nu der. Det var alle 29 år. Så teir var vi på Alta. Og så vidt jeg sikla såret. Jeg silte, og så lødde vi. Nei, det var ikke særlig fiskarøy. Og så leida jeg atter, midt i heila. Du kom jo til en fles. Det er som skjerhølmer, så var jeg. Så man ikke sett av vera flesen. Så mitt seg hva tar det snakka skibarne. Det var her og der, ratning og her. Så tog en ratning som tar det sagt. Og tar til. Vi fikk oss så mye at det var nok i båten, så det var nok så i alta av Øsseninsk. Og vi får beina av dagen etter, samme tåkan, og alt det 3 dagen, ta klara i oi, ta vi kom og selt heltna vennon, nu klarar oi,
Nu så jag kvar vid Edro. Och här kommer en løgnebåt vi fulltren beinakaus, så säger han till oss. Och jag stäcker här. Nu är det norska løgnebåter. Jag glömmer inte så stora, han skulle radarna vara tesen i Mäla, och vi hade inte den kompass. Och klockorna. Och jag spärjade, och det var föringar framme av baunen, och spärjade vad det är så. Tid har varit inne i fiskfjörden. Och norrmän jobbar, alltså hötten nu jag stödsruden, och vad han säger. Han säger till här att du har varit inne i fiskfjörden. Nej, sa bara. Det passar inte. Så säger jag att det här, fjallet här, hade tågsakfjallet, säger jag. Och vi tar oss nianför här tågsak, havne, och så rätt. Så det var det rätt vad jag säger. Han säger kvarts tackla nära, han ändå spytar i botten. Han var kommit djup på någon norranfra och kom in här. Före han hade fullt av åtjon utför norra armén, som han hade sett i radaren, och utför fiskfjörden var åtjon åtjon. Och det var så, det var senast ävren, då var Atlantsfärg, var Atlantsfärg blev fullt ur tågsak. Och vi får så i föringarna landa, vi korte forstånds ur henne, 500 kippund, så var kappan, och fyllt han här, i min senaste morgen vi skulle utröver, så säger vi bajamun skibaren, jag säger, detta passar inte i lastna. Alltså vi saltar av däcken och river i lastna. Säger nej fallet, jo, jag hade så drutt sig av mig, färdig till utröres. Och näkra tøymar att han av middagen, ta kallajan, båtarna där borgi. Nu är fullt av fisk av däcken. Jag säger, vad nu? Ja, vi måste gärna kruppa att runt båtadäcken. 8 tons soltruschippund blev salt att dra båtadäcken, under båtadäcken. Och vi hade lukka ner till Esbjörg, Rygvuna. Så nu är det ari etter. Vi ligger öll skipene stappa i Gretfjörden. Här var Kongsand, Tinganes, Kvítabjörn, Vesturvík, Atlantsfjörði og Marité. Öll stua i her. Det var en flåte av båten som førde ludraur. Den ena dagen svaveren han var en ringelet av leia kvalt han kom. Ikke nå, så gengest, så i helveskådjon. Det var en sten på var 3 tøyma. Han var jaga av Atlantet, hver han kastet så han bare le av seg. Ikke hva så? Han visste fanen ikke. Ikke kom ned under gøtten og snakka i skipar. Jeg sier vi hans vår. Jeg var trutja turer i fiskfjøren og i fjørsi. Jeg fikk på båten alla trutja turerne. Hvor kom ikke fiskfjøren? Han var vi på da beina veien. Vi hiva av inn klokka 6 om morgen, i føringkavna, og takk utgjær, og så norretter. Båten han selv innankjærs norretter, og han selv utanfyrir. Og vi lå klare til han kom, og låsa han inn i fiskfjøren i en havn her. Her gikk jeg i allar finasta. Men når Grønland kom etter okkur, tog i affalli av fletjingene kom i laksagøttene, så sånne det så før vi da leit etter en bedre havn, og vi funnet en langt sori. Og da jeg avtatt nei, ja, så mamma fylte 12. august, da for alltid til Gramheim, og sier fra hva det høttu. Da hadde vi negvanfisk. Og da hørte vi ein råpa til Skalaberg. Hva sier han? Han sier til at han får negvan fisk i fiskfjøren. Det var dunka Jakob. Teg om ødskreian vår. Og hva skulle snakka fisk vi tøtta i avtalen i? Vi tøtta 120 skipund av deksjonen som ikke finket til lastna. Så Atlantsfjære fleit av skandekjonen som tung væren. Av landa, da vi er 120 skipund og vi sett av lastna av landa. Og så får det kappan og fyllt var det tjokkfull. Og så får det heim. Og da var det prøysene var fannet oppe etter 3.
vi selto og i 22 45 pund for tonsi, og i 33 140 pund for tonsi. Vi fjør fra 8.000 kroner på turen, på halv 13.500 år etter. Nästan det dubbelt. Og vi får tjenest. Så hatt det her som Jakob Høygård sier, at det passer ikke. Og han visste det vel, men han orker ikke si det. Jeg var sjukker. Og så lever vi det fiskfjøren ødel åren i atlantet. Og den heter Lusan, ta for det kappan direkt, ångan jeg har gjørst. Men ta var leget til føringan og alla seg reisen i sted. Vi hadde ikke finnet skip fullt. Ta var leget til Grønlandi. Det sås vel at det minka i. Vi hadde minne fisk her norran fra kappan, kvart året da. Du sier at tid hadde å kompas et ord. Ord i armen, tog så langt jeg sigla her og så her, du råkna det ut, og kausen, det var kompassen. Og det var bare vurderingar. Jeg var ikke noe tør, jeg er ikke lært noe. Det var bare erfaring som jeg finner meg selv for. Og erfaringen, hun kom i klaravegg. Du lærte det sikre til klaraveggen, og brukte det i mørkeren, til du lærte det klara. Du måtte alltid ansa vel etter klokkene. At klokka var til og til at du fått sikla. Og da teker så handa retningen, så er det å være her. Ja? Du visste ikke det, men så visste du ikke. Det var klokkan og kompass. Ångarrater. Ikke. Det var bare 2 ting. Har du ikke kost til den? Jeg var ikke noen tør. Jeg har ikke skinn for noe. Så jeg bart ut. Jeg dødde ikke sett ut kort. Men det gjør du hinner av skipen. Begge skiparen og fyrste og andre styr med. Så skal jeg si at den er så eisende. Det var en nødsetrusj. Og det var en vanlig huvud av det, og vi nekvar det sånn tåk, vatar tåk. Og vi var glede over å komme i lugar, og det døver her, at det var stort tørn inn, for vi hadde flerkjære. Nå kommer råp i, at tog man her i Asa, det var Hannes Vavor, kommer og sleipande pappa, altså skarvaklitt. For nå må du feila. At større båter i sjokken skulle være øvle. Og Henry brev av maskinmesteren, han får ombord, og han oppdøy etter beina veien, tendringen fære. Og dette var møte kvalitet, og natten var virk. Og så sa du alle lugaren, så røv maskinmesteren, hvor hatta seg når i føringkavna møte i kvalitet. Det var et stretch som herfra, altså middelen presstenka, og her norrar armena 24 til 34, sier pappa for meg. Og mellom Gretefjøren og føringkana måtte det være nære 44. Det var 34 her til norrar armena her. Og hatta skulle du færa ved en tutsmann av her, som gikk 5-6 mil. Ongen svære er noen tørren, pappa kunne ikke svære, han var gamal da med å ta. Og så sier jeg skal fære, hvis jeg får en gaua mann vimmar. Aron Strømsten, fingeren opp, han skulle komme vimmar. Så jeg sier jo ikke, jeg visste han er ångarfæring på nek. Og så sværer han annar til, en eldre maver, Daniel Hans Mørk, pappa Regen og han sjølvan meinar. Ja, han skulle eisne vi. Han skulle tale for åraknutar. Ja, ok, ja. Ja, men så var jeg skjøtt av. Så sier han, matkassen ble filter og varmaflasken her oi, og så ble jeg lest, jeg steg her fra klokka 6 om morgenen, og hetter om kvalitet. Nå skulle jeg standa av her. Og det er godt, vi kom over om Marrakfjøren, og andre ble nattmørker, og jeg steg,
Og jeg var så trøtt til endan, så sier vi Aron, hva sikna verdi kom og stod for meg, jeg for innenfor meg en drekka mann og hjelpa så jeg kunne si denne løtto. Det var kaldt reisen. Ja, det var alle. Og da jeg kom ut, jeg gjørst dette her, nu hitje, jeg så ikke skila kompass. Jeg så hva det gjørt Aron? Ja, han visste ikke. Jeg sier det vet at du tror støyre etter kompassene. Hun var sjæløysande. Det gikk en gau løtt og jeg var inne av rattare lei atter. Kjente meg atter, da. Og det gikk godt. Vi kom i føregavna. Og så for inne av flekkavisjen, nu var det natt. 8 om nattene. Nei, her fikk jeg ikke hjelp. Der satt jeg hver han var som var formøver av smien. Nei, han var ikke vi åkne til. Så sier jeg, for om han det, jeg sier Edvin Bernhardsson, hver bor han? Ja, han bor her oppe ved Pjatetjen i Nordaforhandelen. Han var kømer i Erva, Tasha. Så han var nyan, og jeg minnes vel at jeg bukka meg nyer, og han trakka av herren av meg, og jeg litte meg opp ved henne, og han fikk fast i Erva, og så fikk jeg litte han opp, og han opp etter tekjene, og benka bare ut til Sjålen Bernhardsson, og han kommer ut der, hvor det nattra bare han? Jeg sier så hver ørene var så, ja, det var gamal, og jeg sier Edvin, han kunne komme til danska Egon ved Jokken, som hei lager. Og jeg kjente Egon, danskaren. Han kom inn av lager, her fikk jeg tendrisene, og så vitast det, jeg sier, nå må vi skunde opp. Og vi kom ut om smokke, og vi renner okken, og i bika svart, altså. Finast av vev. Nå han ferdig fra Norratni, og ligger og bojar et sikkert Øssenijunda, blenka stedlig og tjavsvart. Jeg sier vi Aron, vi ferdig ikke næsjes. Jeg sier, jeg legger å hev. Jeg så ikke svarta skjer, så jeg unga peiling av nøkron. Jeg vurderer meg til å være så slengt ute, og så dreier jeg så etter. Her silte vi, bæra på gjød. Så sier vi Aron at, nå halde det nok silt så etter. Nå må vi dreie inn etter. Det var 4-4 at det dreier ikke om, som er fra nesten Lovox. Hva er det? Etter Avlund. Vi tjafsvarta mjørka. Og da vi døtt sett så langt, nå kommer han ikke undan i myrkron. Jeg sier vi han, jeg hatt ikke grill ødjen. Så det skal være snedet. Jeg tar ikke henne for folk, sier. Så tar jeg ikke sett i kaus og en ødj som langt innemøter når armia greit fjørnen, og hun var eknen Juri. Dia Paulsen Bø, Andreas Paulsen av Mungra, han har sett navn nå. Jussi, det var en rundodja, som var juvor. Ja, det var godt. Nu som juri undan. Ta var 100% sikkert. Ta sett i kausna. Og det næsta land vi søv, det var hekkana marsk med ut myrkron. Og ta stod alt mannskapet fram ved Lunningeni og boja i, og papen mitt i middel der. Han var så glad for det han så av meg, at det var grivelig. Jeg forstod at rakna det ikke vi kom at roja til enda sinni, for det ble løst. Og det fjør så, vi skarva klette på i dronjen som Magnus og Jørmund, og Aron er tørn av inn, da hadde vi vært oppe i 28 timer, og ble utpårøyre med deg, vi kom på dette, pura klost i vi da heila. Løften vekk. Så vi fører vi Jataklette ut til Skarvaklett. Jeg fikk drønsnere bor, og Aron bor til pappa. Og så var han søv han ferdig. Så at, da hei pappa sagt, vi ein muinger. Sigvald kan sigla med jøgn heilt. Da jeg var kommet etter ur hæsen, først han fører sted i myrkronen, møtte natt, og kom dagen etter klokka 6 morgen, 8 morgenen, av Borja Mars, og i samme myrkri.
Og har vært så lengt vekk. Det var ikke helt vandalest. Det var slett ikke vandalest. Du kunne renne av tæragrinner, og meg forskjellet. Uisjøtl. Senast året til okkon, det var ringa, det var loikaring som han smår seg, som ødel hinne åren til samans. Det kom fyrik, du slappst ikke inn her, så måtte du en annan vei komme inn, for Uisfjölden. Ja. Og så for urbåten kom fyrik av mer, og få båten vekk fra flakken. Og ringa svær, det var blåisen, så lå vadla i vannskorpen. Til såst han ikke. Det kom fyrig at du rent i ån, og så var det skriva, nå måtte jeg omøvelig ta gå i, du så bak meg. Og myrt vær, og kvöldi ofta han til så stevel jauskastaren og hukte, høtti undan, og ofta han reikta, og uysa kallt ut med novembri, hva heltum, skulle standa ved en åpne bati. Nei, det var hardt av kappan ut med drukt opp med hana. Det var det. Ja. Så her for ungdomsårene som er. Lugga fra det var 24 år, eller 24 år, til det var 40 år. Føru her. Jeg sa bare vetrar. Bare vetrar i følge? Ja, og sånn. Og sommar var i Grønlandi. Men det kunne være øyla gauteltøyer. Helt øyla. Da ene året i trus, da skriva jeg hann opp, da var det 135 dager til udraur. Tonka en gang. Ja. Vi miste 30 dager, det var alt. Ja. Men fisker var etter. Vi fikk under 1600 skipen 2 år i trekk. Bare ta til fikk vi medalje? Nei, ikke ta. Vi fikk medalje for 35, 36, 26. Nei, 36 og 26 og 38, 2 årene. 35, det var største fortjeneste året i okken. Vi var 4 måneder vekk, og vi kjente over 16.000 kroner tog inn. Kristian sier til han, at han stilte et halvt år ved Evelias Thomsen, for jeg kjenner det samme som han kjente i 4 måneder av Hjertansværen. Og samme som han stilte ved Lundbad. Og så domsar negg bedre rekvut, innan vi av timeshipen. Jeg låste stetter i kanskje hver igjen natt. Hvordan vært han tog inn i Grønlandi? Hun gikk kjøtt. Og, altså, vet langtest ikke brødene, da. Og det visste jeg at han selte ikke heim for en skip var fullt. Tog bedre li lunge ofte. Men senast var det, ta gjørdist det ikke. Ta mått vi det. Når fører du til Grønland? Nu skal jeg si hva det er et døme, og i 1904 ta gifte solgerde vi 19. mai, og i 4 og jeg får sted viken etter 18. mai, og jeg kom etter 8. november. Helt jeg sagt til deg, koner. 8. november kom jeg etter. Ja. Det var et døme. Og dette var vanlig? Nei. Vi kvart kjekt at skjauta jeg kappa. Kappa bestemmer jeg. Vi kvart kjekt at jeg skjauta her. Når jeg fisker, så var det skjauta her, ja. Men ble det til vanalfiskaroi, så ble vi via litja. Og skipet tok enda mer av det samme. Så det sjunka i, og tog fyllt i oi. Og hun ble så tung, og så når jeg fisker kom ur enda. Hva landet hadde du så? Vi landet av alle, og i 22 fører vi, og i 23 fører vi i fiskasødene. Ta fører vi omgade av land og natter. Vi landet av Miðvági, og her
fiskhus i Norge, jeg tykker at ja, henne var det, han da støyen var her, hun der enn. Han her, jeg til en bilstøy der, når jeg tykker at jeg vil bonus hesmennene, her som vindelsesfabrikken er. Her var 14. ble det kallet. Det var barakka for ønsmannatøyene, som Gottfried Johansen, og sekvaræren, han sjølver, Tanja Pauli, og Johan Badje Gottfried. Tar trutcher, kjøpte etter her Norge, og her Norge kordet vi fisken ved bilen når heier, her ble man pakkaver og avskipaver. Og vi fikk negmere brurta. Og i 35, takk over vi heim vi smekkfullen skipet, nok så tolja til det. Ja, det var en av oktobermanna, og pappa kjente så gudelig vel en eldre mann i fiskasvellene. Han sier til hans, vi vet at det er fiskaprysen fer opp etter, og vi fører några vestmanna, kastet av bæg enkerne for skipet, og så til Miðvági, og her lån, og kvann torsdag for Vesterlei til Vestmannar, vi frakten til Vestmannar, og så får vi henne i ved, og han setter jo så at dette av Atlantsverden, og så setter vi ljøsmotorene gått og pumpa henne tømma, og så kom Vestlei atter av båret, og så vidt atter Miðvági. Sånn er kjekt av fyrir seg. Og i januar måned, sant, nå ringer fiskasvælden. Selje nå. Nå er han i toppe prøyseren. Og vi når et skip og landa av. Og det var året vi kjente over 16.000 kroner. Og i 4 måneder. Jeg vet ikke at jeg kjente det i 4 Dette var i 35. Det var ikke særligt. 12.000 ganske. For i året. Ta til du kom 8. november måned. Ja. Hva gjør det som vetteren? Vetteren. Vi vet ikke hva gjøre, altså fra januar måned og alle minutter etter. Vi hadde 6 motorer som vi skulle holdt vi, og stod og tjattlæren her. Her skulle rensa stemplen, og det hadde ikke så øyel da, alt som var i jøkken. Det var bare ta 6 timer, vi hadde fri bare 6 timer, vi kanskje, 8 timer opp. Det var det. Og så blev alt ikke stempel og toppstykker av, og så fikk vi fra smeiene saltsyre, av køyra og i vannkanalen her, så alle leise ruster, alt ble brent ur, og ble der utspolet, og det var problemet. Og så at vi 4 båter, der skulle det malast og alt, og vi var bare trutcher, ja, pappa var fyrt vi var, ja. Og så kom han tøyen, hver tid skulle til Vestmannar, og så skulle det takke håndtårene skipene nye, og det gjør vi Henry ved Bayer. Smedjen skulle jo ikke gjøre, det takk oss de penger. Og beden skulle jo ikke gjøre, takk oss de eisen penger. Så hun ble drien opp, tar skruppa av bottenøyne, og patenta av henne, smurte patentet på henne, så får hun av til vognen, så gjør det vid restene. For jeg slapp undan etter rokning betydelig her. Så silte vi bøylige. Stedet vi andre er røyer, hatt har han smien, hatt har han beding og alt. Det var ikke sjokk. Vi rundt av gå med pengene å slippe bruskult. Så var det arbeidet. Du kjøpte eisen en farmaskip? Ja, vi levde han av bytja i Fridshavn. Og ble bygd til oss. Katrina. Katrina, ja. Jeg drev mamma min. Ja. Og vi har alltid gången her. Og her bøylet av båten. Den ene turen som jeg kom utenfra, og vi var i gavvån der, og så pratet og kjent av. Og da vi kom til utenste båkøytene, nå er havet svart av skrapet. Altså. Og vi narka spekler. Nå så ikke fjærene kom undan av tøysjon. Og så nek var torvan. Og vi kom lærrande, og vi kastet av lotten ut. Nylon hekk slakk, for å komme ned i jøgnene. Og vi drev han så fotland. Nå røper den gamle som alt var ved meg, så fått Paulsen
Sigvald, nu må være nok. Du nu sprekler det til sjøsater, fiskene. Ikke langa goggaren i heisen av dem, drept der. Du sånn jeg var fremme av fyrir, at han sprekler til av at vatten. Nu hadde jeg ikke nok snakka, ha? Att det var så allt fra Sigvald för hesefyr, men vi kommer att höra mer från sättene. Och det halte att jag skulle funnet prat vid och heimelta folk och tid halte över en goda søv och ikke minst søv til videre. Så sett jeg i samband vid Vága Ùtvarp på Vága Ùtvarp @gmail.com eller leit etter oss på Facebook. Det är ju tydligen mycket att sövet här över tecknar upp så kommer han i atali och får glädje av att lusta time. Att det var så allt för hesefyr. Vi tar höras att du kött.